Sonny Davis her han står, som leder av verdenscupen. 380 poeng har han. Kan han ende opp som vinner av verdenscupen nok en gang på 1500 meter? Eller kan Håvard Bøkko gjøre noe med det? Håvard har vært sterk på 1500 meter denne sesongen, med én andreplass og tre tredjeplasser. Han mangler seieren. Kommer den nå? Nå gjelder det for Håvard Bøkko å gjøre en bra 300 meter, og så fortsette derfra og ikke gi noe til Davis etter 300 meter passering. Ja, bra start. Håvard er jo veldig rask på de første meterne og taper ikke noe til Davis der overhodet. Han er faktisk vanligvis raskere og først ut av svingen av de to. Skjer også nå, ser det ut til, at det er en liten fordel for Håvard Bøkko. Opp til passering, og 23-9 på begge. Det er likt det med Kjell Naus. Det ser ut som Håvard legger en del i det yttersvingen der. Han har bra kontakt med Davis nå, synes jeg. Ja da, dette er bedre enn det vi så i Heerenveen. Han er mer på hugget her nå. Nå kjører Davis veldig bra, men Håvard kommer og er bare... Han er en meter bak. 50,4 hadde Kjell Naus, og 50,1. 26-2 på Davis. Tre tider foran, og så får Davis ryggen til Håvard på vekslingssida. Han er umulig å ha med å gjøre, den amerikaneren. Og nå kjører han så sterkt at han forbereder seg mot Håvards siste indre. Her skaffer han seg noen metre. Det kan bli avgjørende i dette paret. Håvard har likevel en ørliten mulighet. Passerer nå på 1.18 blank, 27-8 og 27-9. Og det er et tidel foran Kjell Naus, mens Håvard er to tideler bak. Men Håvard har muligheten nå, for Davis er stiv. Han ser ryggen hans. Dette ligner på Insel-oppgjøret for et år siden. Nå kommer Håvard Bøkko veldig bra gjennom sin siste indre. Han passerer Davis. Han gjør som han gjorde i VM. Han slår Davis i oppgjøret. Dette er dagens beste 500 med 1500. 1.47,50. Der kom seieren. Den vi har ventet på tidligere i denne sesongen. Fabelaktig flott 1500 meter av Bøkko nok en gang. Dette var Da Capo fra VM-oppgjøret i Insel i mars i fjor. Og kan det gjenta seg, om 14 dager så er han verdensmester nok en gang. Dette var lovende. Ja, kjempebra løp av Håvard. Jeg tror han profiterer litt på at det er litt tunge forhold her i dag. Davis fikk det kjempetøft på slutten, men fantastisk sterk avslutning av Håvard nok en gang. Og han er helt i verdenstoppen på 1500 og viser en flott stabilitet. Ja, dette var veldig, veldig, veldig bra. Det var en demonstrasjon det han gjør på slutten her. Han åpner altså med 23-9, så følger han opp med en runde på 26,5. Så går han opp til 27-9, og så 1,1 opp på siste runden. Og leverer da 29 blankt der, og er to tideler foran Naus i mål, og vinner denne verdenscupfinalen. Og da vinner han også verdenscupen totalt. Han har 472 poeng. Og vinner foran Kjell Naus og Sonny Davis. Det var fremragende avslutning av Håvard Bøkko på 1500 meter. 1.47,49. To tideler foran Kjell Naus. Og 23 hundredeler foran Fairway. Og vi ser Davis med svak avslutning nå. Havner på sjette. Kan det hende at Sonny Davis med sine sterke 1500 meter nå, både på Hamar og også i Heerenveen, har passert litt av formtoppen? Ja, det er interessant spørsmål å stille. Jeg tror allikevel Davis kanskje kan ha litt mer å gå på. Han er jo en sånn type løper som bruker toppfarten sin. Og hvis han nå får spisset formen til VM, og det er litt lettere forhold, for å bruke det uttrykket, i Heerenveen, så vil han ikke få det fullt så tungt på slutten. Og vi ser særlig sprinteren i dag får det tøft. Gråtas gikk på en kjempesmell. Davis også fikk det tungt på slutten, og Noyce som avslutter bra, og Håvard som avslutter bra, de blir stående igjen på pallen.
Da skiskyttergutta tok gull på stafett, da svarte Håvard Bøkke opp med verdenscupseier på 1500 meter og vant altså 1500 meteren totalt. Det var en veldig sterk prestasjon. Det beste Håvard Bøkke har gjort denne sesongen, og det er veldig lovende med tanke på det som kommer om 14 dager, nemlig VM enkeltdistanser, hvor han har en gull å forsvare på 1500 meter.